Ok, jeg har kjørt simuleringene. Uten leker vil barna i verden nå maks tristhet innen frokost. Skummelt, Yao. Da må vi ønske oss det julemirakel. Hæ? Vi er julemirakelet. Teen Titans skal redde jula! Ved å minne verden på at helligdager ikke burde fokusere på materielle goder. Ved å gjøre nissens jobb og levere alle julegavene! Det er sprøtt nok til å funke! Jeg liker det! Glad for å høre det, fordi du er mekanikeren vår! Du bygger sleden! Jeg heter skifternøkkeren og de andre greiene! Beast Boy, du er reinsdyret! Nå snakker vi! Star, Raven, dere skal være nissens alver! Dere er ansvarlige for å lage alle lekene til de små jentene og guttene! Vi skal jobbe døgnet rundt i hendene våre blør! Men hva med deg? Jeg tar rollen til selveste den blide tjukkassen! Men du er jo tynn som en høvelflis! Og ansiktshåret mangler! Ja, og nissen trenger mage og et skjegg. Du er nok bedre som alv. Vi burde spørre Klisse-Per om å være nissen! Hei, du! Bare se på det flotte skjegget! Og den magen, så flott! Han er den perfekte nissen, yo! Jeg gir ikke over jula til en tilfeldig skitten bohem! Stikk av, Klisse-Per! Jeg er nissen, og så blir det! Nå, verdens barn er avhengig av oss! Tartens gå! Se bra ut, bro. Oh ja! To turbomotorer som drives av en kjernekraftreaktor. Denne lille pluggen skal spre juleglede i to ganger lydens hastighet. Det er masse leker, mamma. Dere har jobbet hardt, altså. Livet til nissens alver er et liv i lidelse. Hendene våre er ødelagt av leketøylagingen. Hvem skulle visst at juleglede krevde så mye? Var det noen som sa juleglede? God jul, jenter og gutter! Død, hvor mye har du lagt på deg? Nok til at min mage disse lydene kan lage! Nå får vi disse lekene i sleden! Raven? Tiden er inne for Teen Titans til å redde jula! Ho, ho, ho! Ok, første hus, vi er i gang! Hvordan skal du komme deg inn? Gjennom pipa, selvfølgelig! Kom igjen da! Hva? Du burde kanskje ombestemme på grunn av din nyutvidede omkrets. Kan du ikke bare bruke litt av nissens julemagi? Absolutt ikke! Jeg er nissen, og nissen går ned pipa! Det er litt trangt, men hvis jeg bare... Han får beina forbi! Den er brukket! Du har ikke noe problem! Au! Trenger bare litt hjelp her, dere! Jeg har en kompis! Med litt hjelp fra den gamle juleshablamen! Ok, jeg er inne! To presanger under treet, og... du, de har en hund! Hei deg, lille! Få meg ut! Få meg ut nå! Jeg tror dette krever litt av den julemagien, ja! Hjelp på meg, Mekk! Ha en god jul, da!